Nei. Slurvespeed, ja. Ja, da blir det slurvespeed på deg, tror jeg. Ja, men det, da er det tatt. Ja. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Kan du bade? Ja. Bade. Jeg må ha ta litt sånn... Hva er det som er Emmas... Shampoo? Ja, det er den som står i mikrofonen. Der, ja. Ja. Han Tobiasen, han vil bade der. Så kan Emma bade her. Ja, Emma kan bade her. Jeg døper deg til... Var det deilig? Findus. Findus Andreas. Var det deilig? Ja, du synes den er så rar, det. Ja, men mamma har gått god for den. Ja. Ja. Da må Emma ha hodet sitt bakover. Men mamma har nå sånn, titte på lampene. Ja, titte på lysene og lampene. Skal det her i? Da går det fint. Skal det gulpestrekken? Da kommer ikke såpa ned i ansiktet vårt. Ja. Jeg kan rene av bakover. Ja, du blir så glad. Ja. Ja. Ja.